Ja, velkommen til IB 430, forretningsprosesser og ERP. Det er fint å se at dere har stått opp så tidlig, klokka 8. Vi vil også legge forelesningen ut på HiMoldeX, det meste av de. Men av og til gjør vi noen praktiske øvelser her i klasserommet, og de det er jo ikke noe vits å legge ut, selvfølgelig da. Så da, for da blir det bare lange pauser i videoen. Så vi blir å gjøre en del ting her som de som ser på må gjøre hjemme da selv. Eller med noen venner. Men det beste er jo egentlig å gjøre det her i lag med oss. Men du kan gjøre det hjemme selv. Så planen i dag da er også å snakke litt om målet med kurset. Hvorfor liker jeg det så godt, og hvorfor holdt på jeg med det her? Mitt mål, og kanskje deres mål også. Og så begynner jeg på pensum da, fra boka her. Blir ikke helt ferdig med kapittel 1, men jeg begynner på det. Så hva er målet med det her kurset da? Og det er viktig for oss når vi skal ut og jobbe, eller dere skal ut og jobbe, å tenke stort og nytt i jobbsammenheng. Og samtidig så er du nødt til å forstå masse detaljer og være god på å gjennomføre en jobb. Sant? Og det gjør at hvis du da ser de store sammenhengene og er god på å gjennomføre jobben, så blir det gøy å jobbe, og du bidrar til å utvikle bedriften. Så målet med kurset det er da å gi deg begge deler. Det er en stor forståelse av hva som foregår, samtidig som du får praktiske ferdigheter. Så det er litt spesielt og litt forskjellig fra de vanlige kursene som dere har hatt. Så det å tenke stort, hva er det vi snakker om her? Jo, også i denne forbindelse så er det hvordan fungerer en bedrift. Hvem er det som gjør hva i bedriften? Og hvorfor gjør de det? Og ikke minst hvordan de gjør det. Jeg skal vise noen eksempler nå bare for at vi skal få se, for å se stort på det da. Så det er et som heter «Designet bort helsekøen fra et sykehus i Oslo». Og bakgrunnen for det vet dere kanskje om da, at eldrebølgen kommer jo, og den fremtvinger omstillinger. Så vi har tatt med en fin kurve her som regjeringen har laget, som viser at noe her er det som stiger veldig. Så her er vi jo nå, og så plutselig går det oppover sånn, veldig bratt. Sånn, så det her, det de viser da, det er at av at alle som er over 20 år i Norge, så vil det i dag da, i 2015, så vil 2 av 10 være 67 år eller mer. 20% av alle de som er over 20 år, er altså 67 år eller mer. Men så ser vi at det stiger nå fremover, med flere og flere gamlinger da, per ansatt som jobber. Så om noen år da, i 2060, så vil det være dobbelt så mange, vel 4 av 10, 40% av de i Norge da, vil være pensjonister, eller over 67 år. Og i EU, så vil det faktisk, hvis vi ser på EU, så vil faktisk over halvparten av de som bor i de landene være pensjonister. Og for dere da, som ikke er pensjonister, er jo pensjonist og sikkert dør på den tid, så vil det bety at, hva det betyr? Jo, det betyr at det blir dobbelt så mange gamlinger da, i forhold til de som jobber. Og hvis alle nå blir syke, sånn som har vært hittil, så blir det dobbelt så stor helsekø som hvis vi skulle klart oss å ha samme køen i helsesektoren som i dag. At det går jo ikke. Vi kan ikke ha dobbelt så mange gamlinger som er like syke som i dag, uten å gjøre noe med systemet. Og derfor skriver de stortingsmeldinger og styrer og gjør veldig mye nå da, for oss å prøve oss å se på at her må vi finne på noe. Noe må gjøres. Vi kan ikke bli flere. Vi importerer jo mye folk, men likevel det blir ikke nok. Det går ikke opp. Noe må gjøres. Og hva skal gjøres? Og det er det som dette kurset skal gi deg av muligheten til å se, ok, vi må ha et eller annet verktøy, vi må ha en eller annen måte å angripe et problem på, for å gjøre ting bedre, arbeide smartere. Så la oss følge eksempelet litt, bare for å se hva de gjorde.
Selvfølgelig, det må tenkes stort og nytt. Nytt ikke å flikke på noe. Her er det såpass store ting som skjer at du er nødt å tenke helt annerledes. Så i eksempelet da, så, som det står her, designet bort helsekøen, jeg har lagt en link til det, så du kan lese om du har lyst. Så var det noen som heter prosessdesignere. Noen som så på hva er det folk gjør egentlig inne på akkurat i den situasjonen som vi så på her da. Og de reduserte ventetiden til, det her var brystdiagnostikk ved Oslo Universitetssykehus, med over 90%. Det fikk de til ved å også se på hvordan folk jobbet. Så hva gjorde de egentlig? Jo, de hadde en situasjon hvor det var veldig mange fagfolk, som det ofte er i en bedrift, på mange avdelinger, og de var på mange ulike steder, og de henviste mellom de ulike enhetene. Så en pasient som kom inn, og måtte gå fra den ene til den andre, og frem og tilbake, og de skulle jo kommunisere med hverandre. Så det førte til at det gikk utrolig mye tap. Så da tidstap, tid til spillet. Og så da foreslo de en ny løsning, som de lagde såkalt tverrfaglige team, vi skal komme tilbake til, som møttes daglig via en videokonferanse i dette tilfellet da, og de samlet hele behandlingsteamet rundt pasienten, kunden eller målet for hele diagnostikken, og de organiserte behandlingsteamet på en ny måte, og lagde rutiner for informasjonsflyt. Så de var nødt til å endre hvordan de jobbet. Så i praksis det de gjorde, de studerte først hvordan folk jobbet fra før, og så forbedret de hvordan de jobbet. Så det de gjorde, de studerte forretningsprosessene, det som foregikk på sykehus i dette tilfellet, og så gikk de inn og forbedret den måten med det målet å få ned ventetiden. Ok, så det var ett eksempel. Så tar vi et annet eksempel om Apple, som dere, kanskje mange her i hvert fall, har en sånn iPhone eller et eller annet fra Apple. Og de har jo vært lenge et firma, men det var noe spesielt som skjedde med det, for de var opp til 1998, så var de da en som lagde datamaskiner akkurat som en PC, en standard PC, Apple. Og de hadde egne fabrikker og de solgte via noen forhandlere rundt omkring i hele verden. Og de hadde relativt dårlig inntjening, og det gikk dårlig med Apple 1998. Og det var karakterisert her da, med at det var veldig mange ledd mellom Apple og kundene. Apple visste lite om kundene, så hvis du skulle kjøpe en Mac da, så gikk du ned på butikken, og da sto det en selger omtrent så, på Elkjøp eller noe sånt, og solgte den Mac-en. Og det var ikke så mange andre måter å få kjøpe den på, så Apple visste egentlig veldig lite om kundene sine. Og så da kom han, Steve Jobs, som dere helt sikkert har hørt om da, kom tilbake til selskapene, og han som grunnet det, men så sluttet han, og så kom han tilbake da i 1998, og det var like før de gikk konkurs. Og da gjorde han tre sånne hovedgrep. Så sa han, det var omtrent så å se på helsevesenet, her må noe gjøres, ikke sant? Det var på randen av å være konkurs, Apple, men noe må gjøres. Så hva gjorde han? Jo, det var to ting da. Tre ting. Så i hovedsak, han satte ut produksjonen og sier, ok, produsere PC-er, det er ikke vi flinke til. Det går jo dårlig, så vidt de, ja, det var nesten konkurs, så de er ikke noe flinke å produsere PC-er. De var dårlige til det, så det la han bort. De satte det ut, lot noen andre produsere de, fjernet alle fabrikkene, og de har kun design. For det synes han de er skikkelig flinke til, og det har de vært veldig kjent i helt fra dag 1, at de lagde utrolig fancy produkt, gode produkt. Så han satt igjen med kundesign, og så innførte han Apple Online-butikk for å selge rett til kunden, dem av fabrikken sin i Amerika. Han skulle selge rett til oss, alle vi som sitter, om du er i Norge eller Kina eller USA, så skulle han gå rett til kunden, ingen imellom. Han skulle se absolutt alt som kunden foretok seg. Så han lagde sånne Apple Online-butikker, ingen mellomledd, for å vite alt om kunden med en gang. Fjerne alle de gamle forhandlerne. Og sist, men ikke minst, så innførte han et nytt IT-system, et såkalt forretningssystem, et ERP-system fra SAP,
Og hva gjør det systemet? Jo, du holder rede på hver eneste iPhone, iPad, iPod, Mac, hva de brukes til, alt du laster ned, hver eneste kunde, hva de gjør med den. Og forretningssystemet brukes gjennom hele, hvis du skal lage en ny iPhone 6 kommer, så bruker de systemet til å lage den. Og så bruker de systemet til å produsere, eller til å sette ut produksjonen, men bestemmer hvor mange de skal ha, hvor det skal gå, hvordan de tekniske tegningene, alt sendes via det systemet til de som produserer det, så produseres det, så selger de det, og de har kundebehandlingen, alt i ett system. Så hver gang noen for eksempel laster en app her, eller hvis jeg gjør noe, laster ned hva som helst fra App Store, kjøper noe, så registreres det med en gang i USA på deres server. Og det skjer jo for alle i hele verden, da. Så det er et svært system, selvfølgelig. Og det er ikke bare dem, de samme gjør Coca-Cola, de samme gjør bilprodusentene, de, så 90% av de store selskapene i verden bruker SAP, og de har for å få full kontroll med alt som foregår. Ja. Så skal vi se, hva gjorde de? Det var det først. De studerte og forbedret forretningsprosessene, og det samme gjorde han Steve Jobs, sant? Så hva er målet med kurset her? Jo, det er å gi deg en teoretisk forståelse for hva er det som foregår, hvordan går det an å se på det her. Du kan gjøre det for hvilken som helst bedrift, det er bare noen sett med sånne grunnleggende teknikker. Og så må du i tillegg, det nytter ikke bare å forstå det, du må kunne gjøre det, du må ha noen praktiske ferdigheter om de forretningsprosessene og tilhørende forretningssystemer. Så det er kombinasjon av to ting, det er teori og praksis. Og det er klart at selv om du kan teorien om noe, så er det ikke sikkert du kan utføre det. Det vil si, bestemmer hvordan ting skal gjøres. Så kompetanse, hvis du kommer inn i sted, kompetanse, det er greit å kunne ha teorien om noe, men du må også kunne gjennomføre ting. Så kompetanse, sier vi, gjerne teoretiske kunnskaper pluss praktiske ferdigheter. Så dette kurset prøver å gi begge deler da, teoretisk kunnskap og praktiske ferdigheter. Skal vi se litt eksempel på det. Ok. Nå skal vi ha en praktisk oppgave da. Da kan jeg skru av det her. Vi måler ekstra inn et.